er jo nesten som kommer der. Her. Den der henne var oss. Ja. Det nummer 9. Det nummer 9. Er vi det? Meget bange. Ja, det går fint. Det går snilt. Skal vi hoppe i vandet? Nej. Okay. Vil du? Nej, jeg tænker, at det er nummer 9. Det er nummer 9, den båd her. Danse! Okay! Det går for aldrig skjedd. Nei, du får få vann i veien, Bello. Jeg fikk vann over hele veien. Det var meg, Bello. Nei, det var meg som vann. Jeg har bodd en av det stedet. Det er våd på fingeren din. Er du våd på fingeren din? Er du våd på din finger? Ja! Nei, nei, nei! Dette her er det. Han blir ferdig. Skal vi se om den sprutter? Åh, nej. Åh, nej. Det kan være ikke. Det er droppet. Åh. Nej. Åh, vi er heldige. Nej, nu håber jeg ikke den der. Nej, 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 nej. Ja! Åh, bange. Åh, gik ind. Det var ligesom sidst.
Hey.